Nei, vi sender det ikke med godsbåt. Vi tar det med en av våre egne biler. For da er vi helt trygge på at varene kommer fram i tide. Men for sikkerhets skyld så ringer vi deg i ettermiddag. Ja, da er vi enige om det. Ha det bra. Da denne bedriften ble startet 1926, var det neppe noen som drømte om den utvikling som skulle skje med Harstad. Byen har utviklet seg til å bli Nord-Norges industriby. Samtidig har bedriften Brødrene Botner AS vært med på å forme denne utviklingen. Men dette kunne bare skje ved at bedriften allerede fra starten av i 1926 bevisst har satset på det som fremdeles er vårt hovedmotto. Kvalitet, kundeservice og viljen til alltid å prøve nye teknologiske veier.
og er en faktura på inngang av rekvisita materiell. Skal du kontrollere at det er i overensstemmelse med det vi har mottatt? Ja, her har vi en reklamasjon på en hermetikk som blitt skadet under transport. Skal du ta kontakt med kunden og prøve å løse saken? Ja. Ja, Carl, du får snakke med kunden om han skal ha nye varer, eller om han vil ha kreditnota. Den siste saken vi skal ta opp i dag, det er forslaget fra arkitekten til arealdisponering på nybygget. Han foreslår her... Thank you.
Ja, så. Ja da. God dag, god dag, Kåre. Nå, du på tråden i dag. Ja. Ja. Ti kilo lammebog. Skal den være hel, ja. Utbeina surra, eller bare med bein? 5 kilo, ja. Thank you.